Fra Ståsen er utenfor rommet ditt, faktisk. Nelly, det er musikk der, du kan ikke! Nei! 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 Jeg måtte åpne takluka på badet, fordi at videoen min bare... Eller kamera. Ja, på badet der. Ja, er det sånn at du filmer deg, så bare begynner kamera å dogge? Ja, det dogger seg. Nå kommer du kortslutte norsk. Ja, jeg ble livredd, så jeg bare kastet kameraet i gangen og bare... Men hei, folkens, og hjertelig velkommen til min andre vlogg herfra, og siste. Det har vært 2 dager uten vlogging. På onsdagen, så hva er det du driver? Hva er det du driver med? På onsdagen så filmet jeg ikke fordi jeg hadde skikkelig migrene da jeg våkna, og jeg dro ikke ut for å surfe. Og så ellers så har det bare vært chill og slappe av, og jeg skulle jo ha noen dager fri her uten å filme også. Akkurat filmet dusjtanker-videoen. Klokka er nå 2:30, og jeg er litt usikker på hva jeg skal gjøre i dag, om jeg skal bli med. Surfe, fri surfe. Fordi det kan man gjøre her, og det er så sykt chill. Du kan bare gå inn og ta brettet ditt, og så kan du gå og surfe. Det er helt nydelig. Du må forresten huske å melde dere på konkurransen på bildet mitt på Instagram om å vinne en tur hit. Altså, det har vært så fint vær her. Det er så varmt. Det er 28 grader på Hyrdås ennå, liksom. Det er helt sykt. Når skal du surfe? Snart. Skal være med? Alle må være med. Ja, men... Vi stikker ned til stranda, i hvert fall. Ja, det er hyggelig. Det er hyggelig med litt beachhang. Fy faen, jeg begynte å flasse på nesten. Vi kan ta med surfbrett i tilfelle, og så driter jeg egentlig i surfedrakta. Det er litt kaldt, men man blir vant til det. Det er sånn Titanic. Altså, han ble varm til slutt. Åh, fy faen, de svarte bananer. Svarte bananer? Det er ikke greit, det gjør du det på den måten der. Hvem er som prater på denne måten her? Det er en av barnetv-figur. Jo, det er det julekalender. Hey, it's hard to be a nissemann. To be a nissemann. Tror du du får copyright-claim nå? Nei, fordi du sang så ut av tonen at det der kommer de ikke til å kjenne igjen. Vi går og surfer litt. Og så, eller vi tar med. Vi tar kameraene hvor vi møter hverandre. Det blir intenst nå. Det går soles på vetene. Ja. Er det kekt? Det er ganske kekt. What happens in Oddvik? Stays in Oddvik! Except chlamydia. That shit for chasing. Yes. Nå skal det smøres da. Altså, noe av det beste jeg vet, det er lukten av solkrem. Jeg kan lukte på solkrem på julaften og bare nu. Er det sumar? Protect and moisture. Reklame? Neida. La la la. Det er helt drøyt mange som spør om den bikinien her. Jeg har kjøpt den på Junkyard. Det er seriøst den fineste bikinien jeg eide i hele mitt liv. Det er Calvin Klein. Så grunnen til at dere spør er jo fordi at dere ikke har sett Junkyard-videoen. Så fuck off. Superdig, eller? Hva leser du? Alle mine dæmoner. Ja. Prøver du å finne din type, hva slags dæmon du har? Ja. Jeg angrer jo nå på at jeg har brukt våtdrakt, da. Mens jeg har surfa, det trenger man jo ikke å gjøre. Det var så deilig uten. Tok 10 sekunder, så jeg var vant til det, liksom. Nå har jeg badet litt, men nå skal vi ut med surfebrettet! Jeg lurer på hvordan jeg ser ut under vannet. Kom igjen! Kom igjen! Han her er single forresten. Se, han har pack og greier, bra rumpe og kult hår, surferhår, blond, har alltid solbriller, slipper øyekontakt under sexen, veldig bra. Da har jeg endelig fått til å stå på brett i mer enn 2 sekunder, så det var veldig deilig. Føltes ut som en mestringsfølelse, så nå skjønner jeg hvorfor dere drar ut og surfer hele tiden. Så nå vet jeg ikke hva som skjer. Vi begynner å bli bittelitt sultne, men jeg klarer meg. Jeg klarer meg et par timer til, ja. Faen om jeg dritter her på linsa. Inni der. Hvordan går det? Jeg synes det lukter vafler der, ja. Det lukter vafler, se på den da.
Vi har ikke vaffeljern, så vi lager vafler i sånn pannekake. Vet du hva vi lager? Vi lager sveler. Ja. Jeg spiste den, jeg. Du har vel det, du. Hvorfor tror du smaker dritt fra vannet? Det er dusjvinden din, tok all vannet fra brønnen. Har du fucka med vannet vårt, eller? Nei. Smaker jord! Men jeg sto der ikke så lenge. Du har dusja på oss, shit! Jeg sto en halv... Fuck! Jeg sto en halv... Hey! Halvtime! Ja, det er lenge! Nei, det er ikke lenge! Vi går på brønnedann! Nå håper jeg den videoen på trending, altså. Sånn. Så jævlig... Det er ingen som hører oss her. iPorn. Porn. For iPorn. Some you porn, some they porn, but we porn. Ja. Da var maten inntruffet magesekken, og jeg skal på rommet for å redigere litt. Og så er det så varmt her oppe. Men jeg er så sliten, så jeg hadde faen ikke klart å sitte nede ved et bord og redigere. Jeg vet ikke hvor mye jeg viste av rommet, men det er helt fantastisk hvertfall. Det som er greia er at det kommer en surfelærer i kveld, som skal være her frem til søndag. Og vi alle har jo tatt hvert vårt rom. Så det blir spennende å se hvor han skal sove. Just nå er jeg alene, fordi gutta er og jogger seg tur. Og jeg sitter og redigerer ferdig videoen som jeg holdt på med et par dager nå. Og den blir veldig bra, tror jeg. Den blir litt lang, men det er bare hyggelig. Som jeg sa til gutta i sted, så kunne det lett blitt en... Det kunne lett blitt en podcast, akkurat den videoen her. Shit, det er det vi drar i morgen. Det er så jævlig trist, fordi jeg har det så bra her. Jeg vil ikke dra. Kjenner jeg selvfølgelig at det blir litt digg å dra tilbake til Oslo. Komme tilbake til venner og alt det greiene der. Men det er så godt å bare ha en sånn her getaway, hvor du bare ikke trenger å tenke på jobb, egentlig. Jeg er jo her for å jobbe også da, men det er en helt annen frihet av å gå rundt her. Altså, en ting som jeg merket etter jeg har kommet, er at jeg... spiser så dårlig. Altså, Thomas lager så mye digge middager. Men jeg spiser ikke. Jeg er ikke så sulten når jeg er her. Er det en sånn fjellgreie? Starte dagen med en Red Bull, liksom. Hvor faen sunt er det, da? Jeg vil jo helst leve til jeg er 50. Da har jeg funnet meg frokost. Det er cottage cheese og tunfisk. Det er faktisk helt sykt digg. Tunfisk var faktisk noe jeg spiste hele tiden før. Fordi vi kjøpte det til kattene våre, så spiste jeg også det. Og cottage cheese, det spiste jeg veldig mye før med sånn grillkrydder. Bare for å få litt smak på det, fordi cottage cheese smaker ingenting. Blir det jatsi nå, da? Åja, vær så snill. Du er så vant i går, da. Det var meg helt til vi gikk på denne poengsummen din. Så var det vel deg, da. Jeg regnet litt feil. Du vant helt til vi regnet på hvor mye poeng Nelly hadde fått. Ja, det var akkurat det. Klokka er 22.18, og vi drar i morgen. Jævlig trist. Jeg gruer meg til å dra fra det her. Jeg må bare si fra til dere på en litt ordentlig måte. Kjenner jeg. I går, da jeg og Fredrik var ute på verandaen her, så kommer det en jente bort hit, fordi hun hadde en hytte i nærheten eller noe. Dritsøt jente spør om å få ta bildet, og vi bare sånn, herregud, selvfølgelig, for hun hadde sett at vi var her på story og sånn. Og så, i dag, så hadde jeg gått ut på mitt rom for å sove middag. Fredrik hadde gått inn på sitt rom for å sove middag. Og så plutselig så hørte... Fredrik en jentestemme nede i stua, og så skjønte han ikke hva det var, så han gikk ned, og så kommer han opp på rommet mitt, banker på, jeg hadde akkurat sovnet, og så sier han at du Nelly, det står en jente nede i stua her som har lyst til å ta bilde, og så gikk vi ned, snakket litt med henne, veldig, veldig søt jente, hyggelig, og så, for da hun hadde blitt kjørt av foreldrene sine da, de bodde tydeligvis 2 timer unna, og så når de drar, så får vi høre at hun bare hadde gått rett inn i stua, uten å banke på, og spurt Thomas om hvor vi var. Og Thomas syntes at det var litt sånn småekkelt, så han sa at jeg vet ikke hvor de er. Og noen minutter senere så går Fredrik ned, fordi han trodde at det var noen som skulle bo på campen sammen med oss. Så han gikk jo ned, og så sto hun der nede. Og det er ikke det at vi ikke liker at folk spør om bildet, men det å på en måte gå inn i et hus uten å banke på, uten å beklage seg for måten man kanskje kan gjøre det på og sånt, det skremmer meg. Hadde jeg vært alene i det huset, fordi tidligere i dag så var Fredrik og Thomas ute på en joggetur, hadde jeg vært alene i huset, jeg hadde fått panikkangst som faen, om plutselig en person hadde kommet inn i stua. Jeg kunne for eksempel ha stått naken, for jeg hadde kommet ut av dusjen for eksempel. Hvis du noensinne vet om en person er et sted via YouTube eller Snap eller whatever, bank i hvert fall på og spør om det er greit. Hei, jeg har kjørt forbi, er det greit? Går det an å få tatt et bilde på en måte? Men jeg reagerte litt på da jeg fikk høre at hun bare hadde gått rett inn. Og jeg tenker at det kan være jævlig skummelt. Som sagt, hadde jeg vært alene så hadde jeg blitt livredd. Jeg hadde fått panikkangst, anfall kanskje, fordi jeg synes sånne ting er jævlig ekkelt. Heldigvis var Fredrik og Thomas der på en måte. Men enkelte ting
må man bare passe på å ikke gjøre. Og heller banke på og spørre om det er greit på en måte. Og det tror jeg er den fineste måten jeg kan si det på. Fordi jeg ble litt satt ut da. Det var bare det jeg ville si. Men vi begge, både jeg og Fredrik, setter veldig stor pris på at folk er liksom villige til å ville kjøre i flere timer for å komme og si hei. Jeg forstår det, og når hun sa det, så var det på en måte ikke så enkelt å bare, nei, men vet du hva, hør her, jeg ville bare si det. Klokka 10:30, vi lagde jo brownies i sted. Thomas tok det ut alt for tidlig ut av ovnen, så den ble ødelagt. Prøver å få reist sånn klokka 10 i morgen tidlig. Så nå driver vi og smårydder og vasker litt. Klør du på ryggen? Vi klør for deg på ryggen. Ja. Du kan ikke skate nedover bakken når man klør på ryggen, vet du. Det går ikke. Ok, klar? Reklamesmillet på? Reklamesmillet på. Ok. Kjører lykkelig. Ren kjøreglede. Fine omgivelser. Vi driver og filmer for Sunndal bilutleie her, siden vi fikk låne bilen. Kjører jeg for fort? Så nå driver Thomas oss. Nå skal vi stå nå. Du er klar da. Jeg står mye, eller? Jeg vil ikke høre mer. For jeg står så nær utover rommet ditt, faktisk. Stikket med bilen, vet ikke helt hva som har skjedd, men vi har i hvert fall vasket oss ut halvveis. Vasket bilen og sånn, det er viktig. Så det begynte å regne, så det passer veldig bra, siden vi drar i dag. Jeg vil ikke dra. Er du imponert? Jeg er veldig imponert. Endelig. Du drittlærer deg. Det regner når du skulle dra. Ja, det er bra.